det jeg har lyst til å snakke om, det er først målsetninger. Hvordan blir jeg bedre i brasiliansk jiu-jitsu? Det, for meg, altså jeg snakker bare ut av egen erfaring. Jeg har jo trent mange ting og klart å komme meg fra ingenting til svart belte i masse ting. Og jeg har brukt nesten samme tankemåte. Så jeg tenker at jeg kan gi den til dere. For meg så er det jo, som jeg ser, som er for de fleste, det er det der med kontinuiteten og så å kunne klare å leve opp til sine forventninger og sine mål. Så det er jo ikke målene i seg selv, det er at ikke folk klarer å leve opp til dem. I mitt hode så er det hvordan du setter målene dine. Et godt eksempel det er hvis jeg er ny, jeg er just begynt i brasiliansk jiu-jitsu. Og for at jeg skal kjenne når jeg har vært på trening at jeg har suksess, at jeg har gjort det bra, så må jeg, hvis jeg ruller med vekle, så må jeg teppe vekle. Så for at jeg skal vinne, for at jeg skal føle meg vellykka, og at jeg har det bra, at jeg har fremgang, så må jeg teppe noen hele tiden. Og for vi som har trent i mer enn 10 minutter, vi skjønner det at det var det, går ikke an. Men der ligger dilemmaet mitt. Hvis jeg måler min progresjon og min framgang utifra en tepp, så har jeg et sinnssykt stort problem. For jeg vil aldri kunne leve opp til mine egne forventninger. Kan jo dra paralleller ut i livet, ikke sant? Hvis du har sett og feil, du skal oppnå dette, men du bare oppnår dette, så kjenner du som du er mislykka. Så det er ikke noe i veien med det målet, at du skal teppe alle, men du har bare en litt feil tidsfrist. Så for meg, å kunne bli, føle meg, vet du hva, i dag var det en dødsbra trening, i dag lykkes jeg, så setter jeg mål som jeg klarer å innfri. For eksempel, når jeg holder på å jobbe med en ny teknikk, eller når jeg ruller med noe som er bedre enn meg, og jeg jobber med, si for eksempel, side control. Jeg ligger i side control, og så synes jeg at det er helt utrolig vanskelig å komme ut av. Og så vet jeg at den, for å komme ut av side control, så må jeg liksom, jeg må sette en arm der, jeg må sette en albu der, for det sa de på videoen, jeg må gjøre sånn. Og så må jeg gjøre en hip bump, og så skal jeg gå ut, og så skal jeg sette inn kneet, og så skal jeg ta armen, og så skal jeg lene meg tilbake igjen, og så skal jeg sette inn føttene, og så da havner jeg tilbake i guard. Bare det å huske det, altså hele sekvensen, det gjør jeg nå, det gjør jeg ikke før. Jeg kunne sitte og se på videoen, se på videoen, se på videoen, se på videoen, eller være på seminar, så er det, og så, greit, nå har jeg det, så kunne jeg snu meg og gå, og så var det en eller annen idiot som snakket til meg på vei inn, og så var det sånn der, har du sett den teknikken? Hva snakker du om? Nei, den teknikken der har de stått. Hva med den? Nei, den er vekk. Har du sett den? Vekk. Så måten jeg gjorde på, for jeg har ikke klisterhjerne. Alle tror at du har svart alt i alt, så derfor så har du klisterhjerne. Nei, jeg har ikke klisterhjerne. Jeg er ikke flink. Men det jeg er flink til, det er at jeg gir ikke opp. Hva er persisten for oss? Utholdenhet. Ja, utholdenhet. Nei, dette er ikke det som fysisk er. Nei, jo, det er sant. Målrettet? Ja, men du kan jo være målrettet. Men det er det, ok, jeg gir faen ikke opp. Ikke det? Persistent? Jeg gir faen ikke opp. Ikke sant? Og det er jo det som er. Mens, altså så lenge, når vi begynte her, så alle har vært flinkere med. Altid. Men nå begynner det å komme seg. Og grunnen til det, det er fordi de er vekk. Alle som sitter der, de var ikke de flinkeste når de satt der. Men de er igjen. Og de har jobbet og jobbet og jobbet. Så. Hvordan er det jeg kan, hvis jeg ikke kan teppe noen, og jeg ønsker å føle meg veldig glad,
hvordan i all verden kan jeg gå på trening og tenke å fytti grisen, jeg har fram noen, jeg føler meg bra. Sånn? Jeg får ikke teppe noen. Alle tepper meg! Jo, jeg deler det opp. Det jeg sier, det er at hver gang jeg kommer i side-control, men en gang jeg kommer i side-control, det første jeg må gjøre, det er å få hånda inn, boom, og så vil jeg kjenne på halsen, og så vil jeg sette inn den albuen der, sånn at jeg kjenner, åh, nå har jeg frames. Så ruller jeg, jeg kommer i side-control, armene mine er sånn. Ruller, kommer i side-control, armene mine er sånn, jeg setter hånda mi opp. Inni der! Inni der! Wow! Ja! Jeg husker det! Jeg husker å sette inn armen! Yes! Og så går jeg ferdig med trening. Jeg kan alt annet gikk til helvete. Jeg ble teppet. Mange var mye flinkere enn meg til å huske. Men når jeg står der i dusjen, så tenker jeg, fytti grisen, jeg husker å sette hånda der. Hvorfor? Hvorfor er det en seier? Det er jo ingenting! Neste trening! Side control! Yay! Albuen inn! Wow! Kjempebra! Husker to deler av den teknikken. Sånn? Han kom i side-control, og så satte jeg hånda der, og alle ble, så du det? Jeg husker det! Dødsbra! To bevegelser, hvorfor i all verden? Og skal du være happy for det? Altså, teknikken er jo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, vri over, ta armen, bom, armen over, foten under, tepp. Det er jo helt teknikken. Du gjorde jo ikke det. Hvorfor er du så sinnssykt happy for det? Du, er du klar over det? På to treninger så husker jeg to bevegelser. For det er den vanskelige teknikken. To treninger. De neste 7 treningene. Når jeg kommer til den armbaren, når jeg kommer til teppen, så er ikke det så sinnssykt viktig. Mange ganger så lar jeg være å teppe personen. Jeg lar være å teppe dem. For det er ikke det som er viktig. Jeg husker jo hele sekvensen. Og så kommer de dit. Så sitter han i mount. Han sitter i mount. Og så vet jeg ikke hva jeg skal gjøre. Ok? Back to square one. Samme greie. Ok. Og han satte armen der. Jeg gjorde sånn. Så du lærer jo forskjellige teknikker. Utifra hva er det den personen gjør. Så, hvis du skal lykkes. Altså. Hvis du skal lykkes. Altså, føle deg på trening. Nummer 1. Kom på trening. Sånn. Kom på trening. Så har vi flere typer mennesker som trener. Og det er om du trener kickboxing, altså hva som helst. Vi har noen som kommer på trening, de har lyst til å begynne å trene. De som passer seg, synes det blir kjempegøy, sant? Kjempegøy. Og så kommer de på trening, og så når man denne. Det kan ta litt opp til treningstøyet. Og så når de er her, ikke sant, med treningstøyet, så trener de og snakker. Yes, jeg har lyst til å lære brasiliansk jiu-jitsu. Det har jeg lyst til å lære, så er de på trening, og så jeg skal trene for alltid. Og så er treningen ferdig, så går de hjem. Så legger de på seg veggen. Og så består livet av alt annet. Jobb, unger, altså alle ting.
Det består av alt annet. Og så vet de offerene nå, nærmer det seg neste dag hvis vi trener. Hvor er den veggen? Hvor er jiu-jitsu? Jo, der er jiu-jitsu! Ok, guys, så tar vi med jiu-jitsu. Og så husker jeg ikke den jiu-jitsu jeg gjorde i går. For dette var jo så ære i forgårs, for det er så lenge siden jeg har gjort den jiu-jitsu. Ta den på seg, ikke sant, så går du på trening. Og så kommer de på trening, så husker de... Det visste jeg som meg, så uansett det de har, så husker du ikke. Så liksom, så starter de litt, at de starter litt på nytt hele tiden. Og så går de hjem, legger fra seg veggen og gjør alle tingene. Så har du en annen type menneske. Før de begynner her, så de gjerne setter på litt jiu-jitsu. Eller så kommer de her og finner et jiu-jitsu, og så går de, kjempegøy. Og så er de på trening, så går de hjem. På vei hjem, så tenker de på de teknikkene som de gjorde i dag. De tenkte på den seieren de hadde, de satte inn armen. De kommer hjem, de spiser, og ille imellom den tiden som de er hjemme, og de kommer på trening, så ser de på YouTube-video. De tenker over teknikkene, de tenker på jiu-jitsu, de tenker de jobber med dette her. Og de tjort, bruker masse tid på det. De snakker ikke med kona, de går ikke på jobb, ikke sant? Sykemeldt og... Men det er jiu-jitsu som står i fokus. De bruker litt tid på jiu-jitsu i tillegg til å være på trening. Skal vi si sånn? Noen bruker litt tid, og noen er gale. Jeg skal ikke nevne noen navn. Sant? Gjerne... De som sitter her, mest sannsynlig, så har de brukt masse tid på jiu-jitsu, i tillegg til å være her. Da er jiu-jitsu top of mind. Og da er det mye lettere å få det til. Sånn? Du får ut det du legger inn. Og sånn er det sånn er det jo med alt det vi gjør. Sånn, du får ut det du legger inn. Så, nummer én, sant? Kom på trening. Nummer to, tenk på, altså om det er jiu-jitsu, om det er gitarspilling, om det er hva enn du skal være, hvis du er god på det. Du må bruke litt ekstra tid. Datteren min sier, du pappa, nå har jeg gjort leksa, men det er noe på baksiden. Trenger jeg gjøre det? Så vet du hva? Det kunne du bestemme selv, sier jeg. Hvis du har lyst til å være akkurat sånn som alle de andre, så må du gjøre akkurat sånn som de andre. Hvis du har lyst til å være eksepsjonell, hvis du har lyst til å være bedre enn de andre, så må du gjøre mer enn de andre. Men det kan du bestemme selv. Så enten kan jeg gjøre minimum, og da vil jeg få minimum ut av det, ellers kan jeg gjøre mye. Og hvis du er sånn, at du har en hukommelse som en teflonpanne, så trenger jeg ikke nødvendigvis å bli bedre enn noen andre, men jeg kan i hvert fall bli bedre enn det jeg ville gjort hvis ikke jeg hadde gjort det. Skjønner du? Noen, altså, og så har vi talenter. Folk kommer her, og så er de sinnssykt talenter. Vi er liksom, de på første rad, de med farge på beltet, bare, wow, shit! Altså, du er 32 måneder, så kan du dette her. Wow! Hvis du fortsetter med dette, så kommer du til å være helt rå. Og så møter personen motstand og slutter. Talent betyr ingenting. Hardt arbeid slår talent hver gang. Jeg er undervist i 35 år. Ikke dette, akkurat dette, men kampsport. Det er ingen unntak. Jeg har ikke ett eksempel på, jo, jeg har kun ett eksempel hvor... Det har jeg ikke, for det har vi sluttet. Allikevel. Ja, jeg har null eksempler på hvor de som er flinke når de kommer, blir igjen. De som er igjen, det er de som ikke nødvendigvis er flinke, men de jobber som faen. De har en plan. Så når du får ut det du legger inn, kom på trening. Bruk tid imellom. Og så
er det veldig viktig at du har en plan. Og med det mener jeg, da oppstod problemet. Hvis du gikk hjemmefra, eller gikk fra trening hjemme, la fra deg veggen, og så tenkte du ikke noe mer på jiu-jitsu, og så kom du på trening, så klarer du ikke å gjøre det som jeg gjør. For du reflekterer ikke over det du holder på med. Det er bare en plass å trene. Hvis du vil bare trene, kan du gå og leie deg inn på et sånn stort rom, der det er masse maskiner. Og så er det noen ting som du løfter på. De løfter på mange forskjellige måter. Noen kan gjøre sånn på, noen kan gjøre sånn på, noen kan gjøre sånn på. Sånn. Får ikke hjelp. Hjelp koster penger. Så kan du løfte på dem. Sånn. Da kan du gå hjem og så kan du gjøre sånn. Det her, dette er noe helt annet, og det vet dere det som er her. For dere som ikke bruker tid, jeg sier ikke at du skal sitte og nistudere sånn som Vettler og den gjengen der, at det liksom, alt dreier seg om jiu-jitsu. Nesten alt dreier seg om jiu-jitsu. Men bruk i hvert fall mer tid enn du gjør i dag. Hvis det finnes mer tid. Så vil du gjøre med dette. Sett deg mål som er realistiske. Det er ikke realistisk å tro at hvis jeg tapper noen, at jeg vil klare å oppnå det målet. Det er ikke realistisk. Så du må ha realistiske mål. Og da er det noe lettere for deg. Og lykkes, og kjennes, og hvis det kjennes ut som du lykkes, er det gøyere å komme på trening. Da vil du prioritere. Ok? Er det greit forklart? Ok. Så, jeg skal bare koble denne her til, så skal jeg forklare dere. Jeg har funnet ut en sang som forklarer egentlig hvordan jiu-jitsu fungerer. Det er bare et refreng. Ok? Og da, det er det vi skal jobbe med nå i en halvtime. Så da må jeg, så må jeg koble denne her. Arkon. Press. Dunk. Yep, ok. Bare så langt. Guffe den opp, og så må du begynne å lytte med en gang, liksom. You gotta know when to hold them. Know when to fold them. Know when to walk away and when to run. Så det vi skal starte med, det er you gotta know when to hold them, men først we gotta know how to hold them. Sånn? Så for dere som har trent en stund, er du enig at det er hele hemmeligheten til jiu-jitsu? Ja? Så jeg tror Kenny Rogers er en jævlig god jiu-jitsu. Ok, så det vi skal starte med da, hvis vi samler oss sånn at